Endelig! Her er det alle har ventet på så lenge. Her er oppskriften på hvordan du blir rik på et blunk. Lotto! Mens vi andre får nøye oss med å legge til sides noen kroner. For du får råd om sparing i dag. Dette er Kron og Mynt. Gro Anita Nøklegård, hvorfor er det så kjedelig å spare? Kjedelig å spare? Det kommer jo an på hva målet er. Altså, som jeg vil si, så er sparing, det har veldig mye med målsetting å gjøre. Og når man oppnår mål, så er det knyttet til veldig mye glede, i hvert fall sånn som jeg opplever det. Ja, men det er jo så stas å bruke pengene når det er brenn i lomma, og skaffe seg det vi har her og nå. Du er litt enig i det, du er? Ja, altså, man kan godt si at det at pengene brenner i lomma, man vil gjerne bruke og konsumere, som det heter. Men når man har spart til en ting, man har en forventning om noe, det har noe med drømmer å gjøre, altså det er mye glede knyttet til sparing. Jeg ser den. Men det er en utfordring for mange av oss å sette til sides penger. Det er flere gode alternativ. Hva vil du trekke fram som spareformene de er mest opptekne av? Når det gjelder å spare, så er det flere ting som er viktig. Det er viktig å ha en buffer på konto, altså banksparing. For veldig mange som sparer, da, så kan de synes at den renta du får i banken, den er veldig kjedelig, for den er så lav. Man får liksom så lite igjen for det. Men så har det noe med det, den forutsigbarheten det har, å sette til side noe på konto, slik at når du da trenger penger, så kan du ta av den kapitalen der. Men når det gjelder andre spareformer, så er det jo da ønsker man jo å øke risikoen sin, for man ønsker en meravkastning utover det du får i banken da. Og da er du i retning av aksjer eller fond? For eksempel aksjefond, for eksempel. Ja. Det er jo et veldig flott alternativ til banksparing. Setter man penger inn i et aksjefond over tid, så kan man forvente seg sånn historisk sett en avkastning på mellom 4-6% mer enn det du får i banken. Så kan du være uheldig jo da, på utviklingen på aksjemarkedet? Det er helt sant. Ja. Og det er jo sånn at over tid så vil det jevne seg, fordi at aksjemarkedet går jo opp og ned. Og du klarer aldri å time topper og bunner, det har med flaks å gjøre. Men dreier dette seg om å spare jevnt og trutt da, for å liksom få inngang på ulike nivå her? Helt riktig. Altså, kan tenke deg, hvis som en engangsinvestering i aksjemarkedet, så er det egentlig avhengig av ganske mye flaks. For da har du timingrisikoen der, ikke sant? Men hvis du sparer over tid, så får du en snittkurs, fordi du snitter deg jo inn og følge markedet opp og ned. Hva tenker du om nedbetaling av gjeld som en form for sparing, altså på eget hus for eksempel? Vi nordmenn, vi sparer jo absolutt desidert mest i egen bolig, ved å betale ned på gjeld. Og det er bra, og man skal være innenfor et rimelig nivå når det gjelder gjeldsgrad. Men så er det jo sånn at eiendom har heller ikke vært noen dårlig investering over tid. Men hvis jeg skal velge da, betale ned på huset eller investere i aksjefond jevnt og trutt? Mm-hmm. Jeg tror jeg ville gjort begge deler. Ja, men jeg har ikke penger til begge deler. Har du ikke? Nei. Nei. Og jeg tror det er mange som ikke har det. En må gjøre et valg, og det er det beste sparevalget da. Mm. Da må vi jo se på egentlig hele den økonomiske situasjonen din. Se litt på om man har faktisk rom til å gjøre begge deler, selv om man nå ikke tror at man har det. For jeg tror det kan være veldig lurt for veldig mange å gjøre nettopp det, begge deler. Begge deler. Mm. Uansett om jeg kjenner at jeg ikke har penger til begge deler. Ja. Det er det som jeg sier, altså, vi må nødt til å se på situasjonen. Og det får man jo hjelp til av økonomiske rådgivere. Nå er det mange måter å spare penger på. Mm. Og det er slik at noen av metodene er mye mer kreative enn andre. Vi har alle drømmer, men få er som Ulrik Ask Fossum villig til å gjøre det som skal til for å nå dem. I hans tilfelle, en Ferrari. Jeg har alltid likt biler siden jeg var bittelitt liten. Da jeg tok Fossum-lappen, så kom jeg snart med en kar. Han hadde en Ferrari 355. Og jeg trodde han var en veldig rik kar og sånn da. Men han fortalte at han var bare en vanlig mann med vanlig lønn. Hvordan er det mulig? Og da ga han meg inspirasjon at det er mulig i virkeligheten for en vanlig person å kjøpe en Ferrari. Da var jeg 17.
Da satte jeg meg mål om at innen jeg 20, da skal jeg i en Ferrari. Men hva skal til for å spare seg til en Ferrari for en gutt på 17 år? Det viktigste innenfor sparing er å være dedikert over lengre tid. Det handler om veldig mye om planlegging. Det handler om bevisstgjøring. Altså, jeg var 17 da jeg bestemte meg for det her. Og da visste jeg jo ikke hva en Ferrari kostet. Og da fant jeg at det går an å få en Ferrari for 450 000. Det er jo ikke alt for mye. Og så er det da å beregne inntekt. Hvor mye jeg klarer å kunne spare opp per uke, per måned, per år. Og så bestemme innen hvilket år jeg skal klare det her innen. Ulrik var villig til å offre litt nå for å få mer igjen senere. Men han tenkte også i ukonvensjonelle baner. Konkret var det for meg da å tenke ut hvordan jeg kunne få mest mulig ut av tiden min. Få høyst timeslønn. Og da var jeg kjent med Kiwis frukt og grønt garanti. Så det jeg går ut på er at jeg gikk inn på Kiwi. Jeg fant alt som var dårlig av frukt og grønt. Jeg kjøpte det og fikk dobbelt pris tilbake. Å ikke være redd for skitne never bidro også til å fylle sparekontoen. Jeg hadde en jobb som en vakt på et 18-års utested. På Unilab som laboratorpakker for Manpower som vikar når de trengte folk. Å sette seg sparemål er første del av en lang prosess. Var da drømmen verd alle forsakelsene? Ferrarien lever absolutt opp til forventningene. I hvert fall de første to ukene var det veldig spennende å kjøre. Jeg smilte som en gærn hver gang. Og den får man fortsatt å smile ganske mye, det må jeg innrømme. Gro Anita Nøklegård, du er altså formuesforvalter og syter for at rikingene blir rikere i avdelingen Private Banking. Nå ønsker jeg ditt beste rik en feit tips. Ja, da kan jeg dessverre ikke hjelpe deg, for det tar faktisk litt tid å bli rik en feit, holdt jeg på å si. Det er sånn at sparing tar tid. Jeg driver veldig mye med formuesforvaltning, og det er å ivareta allerede eksisterende formuer. Så det er klart at vil du begynne å spare, så må du bare starte. Det er ikke noen snarvei, det er det du sier. Det er helt riktig. Men du, en ting jeg lurer på. Hvorfor er det slik at de som har mest penger, sitt best i det, får den beste lånerenta og beste renta på avkastning? Slik er det i banken hos deg, og sånn er det jo ved alt. Hvorfor er det sånn? Nei, altså vi som bank, vi er litt avhengig av at vi har de solide kundene også. Vi er avhengig av alle kundegruppene. Det er jo sånn at de unge i dag får jo veldig god utlånsrente, altså på lån, så vi varetar på en måte de ulike behovene da, i ulike faser. Ja, så det er for å ta vare på de som har litt penger av, rett og slett. Rett og slett. Ja. Ok, hva tenker du at det er forsvarlig å låne penger til, og hva bør en kanskje spare til da? Det er jo mange typer lån. Du har jo huslån, altså boliglån, forbrukslån, billån, altså det er mange forskjellige typer lån. Og det er klart det at et forbrukslån vil ikke være min sterkeste anbefaling. Det trenger ikke være noe galt i å ha forbrukslån så lenge du klarer å betale i tide. Men det er klart huslån, det er jo noe som veldig mange av oss er kjent med. Og veldig mange må benytte seg av for i det hele tatt kunne kjøpe en egen bolig. Så låne til bostad, men spare penger først til luksusen for eksempel, det er ditt råd? Ja. Hvor mye penger må jeg sette av per måned for at det skal måne da? At det skal bli noe ut av det? Nå er det sånn at alle måneder drar, så du kan starte med et mindre beløp, og så kan du kanskje øke etter hvert som kanskje økonomien gir rom for det. Men det viktigste er å starte. Nå har vi talt gruelig mye om kroner og øre, men det finnes jo andre verdier enn pengene. Absolutt. Og det er kanskje de viktigste verdiene. Relasjoner mennesker imellom. Å pleie sånne type verdier er viktig, og det er jo sånn at penger har jo ikke noe nytte før man egentlig har brukt dem. Nei, precis. Gro Anita Nøklegård, tusen takk for at du delte tipsene dine i Kroner og Mynt, så skal jeg prøve å spare ørlite grann. Ja, så håper jeg at du snappet opp et eller annet godt råd gjennom serien. Mer info og flere råd finner du selvsagt på nett. Dette var Kron og Mynt.